Envistar Top. Vår serie toppansluttede luftbehandlingsaggregater. Har vist stor fremgang siden lanseringen for 15 år siden. Her er historien. I 2004 ble Envistar Top-serien lansert i tre ulike størrelser. 2009, 2012, og i 2015 ble den komplettert med enda flere størrelser, og suksessen fortsetter. Året etter kombineres de toppansluttede aggregatene med vår Home Concept-serie og får motstrømsvekslere. Og i 2019 lanseres en helt ny generasjon av Envistar Top. Takket være flere smarte forbedringer er serien nå mer fleksibel og energieffektiv enn noensinne tidligere. Men hvorfor så mange størrelser? Jo, da kan vi skreddersy løsninger med enda høyere energieffektivitet. Her er tre grunner til fremgangen med Envistar Top-serien. 1. Den sparer gulvareal sammenlignet med et gavelansluttet aggregat. Faktisk så mye som 75%. 2. Det finnes med integrert kjøling, noe som medfører at man unngår skjemmende kjøleinstallasjoner på fasaden. 3. Den har høy kvalitet i hver detalj. Vi har satset på de beste komponentene for høy kapasitet og lang levetid. Her følger et eksempel på smart installasjon med den reversible varmepumpen Thermocooler HP integrert i Envistar Top. Vanligvis plasseres kjøleinstallasjonen på taket, og et stort teknisk rom med kostbare rørinstallasjoner kreves. Men kan vi tenke annerledes? Om vi installerer Envistar Top med Thermocooler HP på hver etasje i stedet for, går luftbehandlingsaggregatene enkelt inn bak to dører. På denne måten spares verdifullt gulvareal. Det store tekniske rommet er ikke lenger nødvendig. Og taket kan benyttes til noe betydelig triveligere enn kjøleinstallasjoner. Envistar Top-serien er tilpasset for å enkelt transporteres inn i bygget. Vi har allerede levert over 13 000 Envistar Top-aggregater. Til blant annet kontor, offentlige bygg og skoler rundt om i Europa. Passer Envistar Top også til ditt prosjekt? Lær deg mer om serien og kontakt våre selgere på vår hjemmeside.